summetegnet. Dersom vi har en sum Sn med n ledd på denne formen, så kan den skrives på en kompakt måte, der dette er det greske symbolet sigma, og der summasjonsindeksen i går fra 1 til n av ai. Slik at dette er a1, a2 og a3, og da altså 1, 2, 3 og opp til n er altså summasjonsindeksen i. I er lik summasjonsindeks. Summasjonsindeks. I dette tilfellet så starter den på 1 og opp til n, og den kan, det behøver den ikke gjøre, den kan starte på 0, eller den kan sågar starte på negative verdier. Det er noen regneregler for dette summasjonstegnet, og det er disse reglene. Som sier at hvis vi har en sum pluss en annen sum, så kan vi sette, og den summen der er den samme, altså den starter likt og den slutter likt, så kan den settes utenfor. Nesten som faktorisering. C-en her, det er en konstant, og den kan settes utenfor på denne måten. Det ser vi her. Og hvis de har en AI, skal det være her, pluss C, så kan den summeres på denne måten. Så la oss se på et par eksempel som illustrerer disse reglene. Og vi ser på eksempelet der AI er lik I og BI er lik I andre. Det står litt komplisert ut, så la oss skrive det ut. A1 er lik 1. A2 er lik 2. A3 er lik 3. Og så videre. Tilsvarende så er B1 lik 1 i andre. B2 lik 2 i andre. Og B3 lik 3 i andre. Og så videre. Så hvis vi nå ser på den første regneregelen, denne, så kan vi for eksempel ta da sum i lik 1 til 3 av AI pluss sum i lik 1 til 3 av BI, så er det lik. Da tar vi den første summen, det er 1 pluss 2 pluss 3. Da har vi tatt den første summen pluss den andre summen, som er 1 i andre pluss 2 i andre pluss 3 i andre. Her behøver vi ikke parenteser, men jeg har bare gjort det for å være tydelig at denne hører til den, og at denne hører til den. Så disse her kan vi summere, som blir 6 pluss 14, og det summeres opp til 20. Så kan vi ta høyresiden av den der. Summe i lik 1 til 3 i vårt tilfelle da, av AI pluss BI er lik. Det er det samme som 1 pluss 1 i andre, pluss 2 pluss 2 i andre, pluss 3 pluss 3 i andre. Da har vi summert fra 1 til 3. Legger vi sammen disse her, og så får vi 20. Med andre ord, denne og denne er samme sum, og dette er bare et eksempel. Ikke et bevis, men et eksempel på som illustrerer denne summasjonsregelen. La oss fortsette med den neste, denne summasjonsregelen, og la oss for eksempel ta C er lik 251 som et konstant tall. Og vi regner da ut sum er lik 1 til 3 av C gange AI. Det er det samme som 251 gange 1. Pluss 251 ganger 2, pluss 251 ganger 3. Og da ser vi at 251, det er en faktor som inngår i alle tre ledd, så da kan vi faktorisere og sette 251 utenfor. Og det som da skal være inne i det er den eneren, pluss den toeren, pluss den treeren. Så legger vi sammen det her, og da ser vi at vi får, det her er jo konstanten C, og dette her er summen vår. Så det er samme som summe i lik 1 til 3 av AI. Så da er dette et eksempel på
som sagt dog ikke noe bevis, men en illustrasjon på denne regneregelen. Så la oss fortsette med den tredje og siste regneregelen. For å illustrere den. Og kanskje vi skal spandere på oss å skrive opp igjen det her. Altså A1 er lik 1, A2 er lik 2, A3 er lik 3, og så videre. Her er B1 lik 1 i andre, B2 lik 2 i andre, og B3 lik 3 i andre, og så videre. Så la oss da regne ut venstresiden på denne her, den siste her, og da får vi summe i er lik 1 til 3 i vårt tilfelle, AI pluss C er lik. Det er 1 pluss 251 pluss i 1, nei, 2 pluss 251 pluss 3 pluss 251. Som sagt, konstanten vår er 251. Og da ser vi at vi har 1 pluss 2 pluss 3, så vi kan skrive det her som 1 pluss 2 pluss 3 pluss, og så har vi 3 ganger 251, 3 ganger 251. Dette her er jo ikke noe annet enn summen vår, 1 til 3 av AI. Og treeren vår, det er det samme som vår n. Den n som står der er en generell n, men vi har n lik 3 i det tilfellet. Og 251, det er konstanten vår. Så det betyr at vi får summe i lik 1 til 3 av AI pluss n ganger c. Så da har vi illustrert den tredje summasjonsregelen. Helt avslutningsvis så vil jeg si følgende. Dette gjelder ikke. Dette er galt. Altså, hvis vi har en sum av et produkt, så er ikke det det samme som å ta summen av den første summen multiplisert med den andre summen. Det er galt. Og la oss igjen se på et eksempel som illustrerer det her, og si, så illustrerer at det her er feil. Så la oss se på venstre sida. Summe i lik 1 til 3 av AI BI, det er lik 1 ganger 1 i andre pluss 2 ganger 2 i andre pluss 3 ganger 3 i andre er lik. Hvis vi summerer det her, så blir det 1 pluss 8 pluss 27, og summen av det blir 36. Da har vi regnet ut venstre sida. La oss regne ut høyre sida og se om det blir 36, eller om det blir et annet tall. Så da prøver vi. Summe lik 1 til 3 av AI gange summe i lik 1 til 3 av BI. Det er det samme som. Tar vi en summen der, det er 1 pluss 2 pluss 3 multiplisert med denne summen, som er 1 i andre pluss 2 i andre pluss 3 i andre. Og det her er det samme som 6 ganger den summen der, som er 14. Og 6 ganger 14 er 84. Med andre ord, disse to er ikke like hverandre, så denne regneregelen gjelder ikke. Summa summarum, dette er regneregler som gjelder, så dem kan vi prøve å huske på.